Ja, her et løsningsforslag på oppgaven som heter Gangemesteren fra Lær Kids av Koding. Og det er vel en av de få oppgavene som finnes på norsk i bruk av Scratch 3. Det var en liten bug i det programmet når man prøvde å lage det. Jeg har også lagt til en del ekstra her, og blant annet tekst til tale. Så vi kan se hvordan det ser ut nå. Hei og velkommen til en liten gangetest. Du får 10 oppgaver. Gjør deg klar. Hva blir 10 ganger 3? Tror det blir 30. Helt riktig. Hva blir 8 ganger 10? Tror det blir 80? Glimrende. Hva blir 2 ganger 8? Tror det blir 15? Nei, det er ikke rett. Hva blir 2 ganger 8? Tror det blir 16? Helt riktig. Hva blir 5 ganger 6? Tror det blir 30? Glimrende. Hva blir 10 ganger 7? Tror det blir 70? Glimrende. Hva blir 5 ganger 3? Tror det blir 15? Flott gjort. Hva blir 2 ganger 9? Tror det blir 18. Flott gjort. Hva blir 8 ganger 9? Tror det blir 71? Nei, det er ikke rett. Så har jeg da lagt til en knapp som det står en gang til på, og så hvis man trykker på den, så starter samme programmet helt på nytt. Hei og velkommen til en liten gangetest. Du får 10 oppgaver. Gjør deg klar. Hva blir 8 ganger 10? Det får holde for nå, så hvis du holder på med denne oppgaven, så kan jeg hjelpe deg med den. Men jeg kommer ikke til å vise løsninger. Jeg kommer ikke til å vise kodinger her denne gangen. Du får bare ha lykke til med å jobbe med denne oppgaven. Håper du får det